Hei, i denne videoen skal vi ta en titt på referansestilen APA7. På innsida på NTNU så finner du en temaside om oppgaveskriving, og den finner du her under For studenter og oppgaveskriving. Da kommer du til denne forsida, hvor du kan finne mye hjelp til det å skrive oppgaver. Blant annet så finner du den sida her som heter APA. Hvis jeg trykker på den, så kommer jeg til det som har med referansestilen APA å gjøre. Det er viktig å påpeke at APA ikke bare er en referansestil, men også en dokumentstil som kan avgjøre hvordan oppgaven skal se ut. For eksempel hva slags skrifttype som skal brukes, hvor store marger det skal være, hvordan forsida er, og så videre. Men i denne videoen så behandler vi bare det som har med referansestilen APA 7 å gjøre. Det vil altså si hvordan kilden din skal se ut i teksten og i litteraturlista. Jeg vil anbefale at de går gjennom og leser alle regler her først, for det at det kan spare deg tid etterpå. Mange av de spørsmålene jeg får om APA, de står faktisk på denne sida. Så det kan være verdt å ta en titt på den først. Det som er viktig med APA er at det er en forfatterårstil. Og det vil si at i referanse dine så skal det som regel oppgis med forfatterens etternavn og årstall i teksten. Hvis jeg åpner et dokument her nå med litt sånn tekst på, så kan jeg gjøre dette med, på to forskjellige måter. Det er altså forfatterens etternavn, så for eksempel Josefsen 2019, som står i parentes, etter det jeg skal henvise til. Det er en måte å gjøre det på. En annen måte er å sette forfatterens navn utenfor, og ergo bare bruke den sånn, og bare ha årstallet i parentesen etterpå, og så hevder at, for eksempel. Det er god skikk å introdusere forfatteren tidlig, eller kilden tidlig, så derfor så vil dette i mange tilfeller være en ganske god idé. Dersom det er en eller to forfattere av kilden, så skal begge to nevnes i teksten. Så det vil si for eksempel, på denne måten så får begge to navnet sitt med i kilden i teksten. Hvis det er tre forfattere eller flere, så blir det bare den første som får navnet sitt, etterfylt av et all, og så selvfølgelig årstallet. Når du bruker et direkte sitat, det vil si klipp og lim eller avskrift, så må du også ha et sidetall med i teksten. Det er sånn at du må alltid bruke sidetall hvis det er et direkte sitat, og hvis det er en lang tekst, for eksempel en bok, eller du vil henlede leserens oppmerksomhet på en spesiell del av teksten, så bør du også inkludere sidetall selv om det er et indirekte sitat, altså der du har brukt dine egne ord. Ved direkte sitater som er færre enn 40 ord, altså fra 1 til 39 ord, så skal det stå i den løpende teksten med siteringstegn rundt på denne måten. Hvis det er flere enn 40 ord i teksten som du skal ha, eller 40 eller flere ord som er i det direkte sitatet, så skal det settes på eget avsnitt, og det skal ikke brukes siteringstegn. Da vil det være mest hensiktsmessig å bruke for eksempel sidetallet til slutt, og så bare bruke kilden her. På denne måten for å henvise til at dette er fra sitatet. Litteraturlista, den skal vi også se på nå, for en referanse består jo alltid av to deler. Det er tekstreferansen, og så er det litteraturlista. Og de to må det være samsvar imellom. I henhold til APA så må litteraturlista begynne på en ny side. Så derfor setter jeg inn sideskift og hopper ned til en ny side.
Den overskriften må enten være litteraturliste eller referanseliste. Og når jeg da setter det som overskrift, så kan jeg sette inn referansen til teksten, og den skal gå i alfabetisk rekkefølge. Hvis jeg nå limer inn denne her referansen, som jeg brukte lenger opp, så har jeg klippt dette her fra Oria, hvor jeg fant den artikkelen. Og her ser de at det er forfatteren, så er det årstallet, så ser jeg at det er en titel, så kommer titelen på tidsskriftet, og det står i kursiv. Så står årgangen, eller volum, står også i kursiv, men ikke nummeret. Og her kommer sidetallet etterfulgt av et døgnummer. Men når jeg limer inn, så er det flere forskjellige ting som jeg må fikse. For det første så ser jeg at den forfatteren er blitt med i feil format. For det er jo Josefsen som skal stå først, og deretter skal det være et initial, så det må jeg fikse. Og så ser jeg det at når jeg har klippet ut, så er det ikke blitt med innrykk her, og det skal det være. Så da må jeg sette inn det manuelt, og da må jeg gjøre om denne referansen, sånn at Josefsson, den skal fortsatt stå ute, men denne linja her, den må ha innrykk. Som de ser, så blir det jo en del arbeid når du skal gjøre dette manuelt. Og derfor vil vi ofte anbefale at de heller bruker et program for å håndtere kilden deres. Hvis man bare skal ha noen få kilder, så er det like greit å gjøre det manuelt. Men etter hvert så får man veldig mange kilder å holde styr på. Og derfor så er det lurt å bruke et program. På NTNU så har vi support for Zotero og EndNote. Det er mulig å melde seg på et kurs via det virtuelle biblioteket, eller man kan gå til YouTube-kontoen til Universitetsbiblioteket i Gjøvik, hvor vi har to spillelister, hvor de også kan få en innføring i de programmene, som de kan begynne å bruke med en gang. Dette var en liten innføring i APA, men vi vil anbefale altså at de bruker et program, og at de leser regler på innsida av sida, før de kommer ordentlig i gang. Lykke til med skrivinga!